På Kan frisør I Blindern blir du møtt av en entusiastisk gjeng som brenner for jobben sin. Her kan du blant annet få den perfekte herreklippen du ønsker deg av Hans, som har jobbet her helt siden 1969. En ny spennende look av vår konkurransefrisør Victoria, eller av en av de andre hyggelige kunnskapsrike frisørene som jobber her. Vi har også et godt utvalg av gode hårprodukter fra kjente leverandører. I over 50 år har vi vært stolte av å bidra til velvære blant studenter og folk I nærmiljøet. Nå finner du oss I nyoppussede lokaler I Fredrikkebygget. Velkommen til Kan frisører Blindern.